hele familien min har drevet med det. Bestefar drev med skyting, pappa drev med skyting, og mine to eldre brødre drev med skyting. Jeg startet å skyte når jeg var sånn 6 år gammel. Så det er en familiegreie, og det er derfor jeg ble dratt med på skytebana. Jeg husker i starten at jeg hadde veldig lyst til å skyte selv, men jeg fikk ikke lov fordi jeg var for liten. Så da var jeg med og så på de eldre brødrene mine. Jeg har egentlig fått inn skyting med morsmelka, kan man si. For å slå ihjel tida, så husker jeg hadde med mye kryssord. Jeg var en 5-6 år gammel, og da løste jeg mye kryssord når jeg var på skytestevner. Så deltok jeg på en skyteskole hjemme i Sørskogbygda. Derfra så deltok jeg på stevner først innad i laget, før jeg noen år senere begynte å skyte stevner rundt omkring. Da. Det er utfordrende på så mange plan. Det er teknisk, mentalt, fysisk. Det er søken etter det perfekte. Det er det som driver meg fremover, og jeg skjønte jo etter hvert at fotballproff, det var umulig å bli. Det var jo det som var drømmen når jeg var bitteliten, å bli fotballproff. Men jeg skjønte jo at det ikke gikk. Det var skyting som var største talentet mitt, da. Det var der jeg på en måte hadde størst sjans for å kunne hevde meg godt. Etter hvert som jeg ble 17-18 år, så ble det mer målrettet og seriøs trening for meg. Og da sluttet jeg for å satse på skyting. Selvfølgelig var det litt leit å slutte å dra på trening og spille kamper med gutta, men jeg aldri angret på det valget. Når du er rifleskytter på landslaget, så må du takke nei til mye festing. Og jeg har jo selvfølgelig takket nei til å måtte ha vært rå i prioriteringene med andre ting også. Når andre drar på turer og ferier og sånne ting, så kan det hende at jeg må være hjemme og skyte noen viktige konkurranser eller trene mot et mesterskap og sånne ting. Så du må være rå i prioriteringene som toppidrettsutøver. Det gjelder alle idretter, og det gjelder også skyting. Det er, du må prioritere rått. De aller fleste toppidrettsutøvere i Norge, de jobber for å klare seg ved siden av. Og så trener de på all den fritiden de har. Og bruker ferier på å reise på mesterskap. Så det er faktisk toppidrettshverdagen for de fleste. Og det gjelder innad i skytteforbundet også. For å bli god i skyting så må du trene ekstremt mye. Du må trene minst like mye som i alle andre idretter. Det krever veldig mye teknisk, og så krever det også veldig mye mentalt. I tillegg så nevnte jeg den fysiske treningen med tanke på skadeforebygging. Dessverre er det veldig vanlig for skyttere å få vond rygg. Når jeg skal skyte stående så tar jeg en Alta glidelåser og knapper for å få en mest mulig stødig stående-stilling. Stå mest mulig ro. Nå så ser jeg at jeg står litt sånn skjevt på skiva, og da ønsker jeg å justere meg en gang. Stille meg litt lenger til høyre. Altid før jeg avfyrer første skuddet, så står jeg alltid og sikter sånn i 5-10 minutter for at kroppen skal bli vant til å stå i skytestilling og for å avspenne. Det er veldig tøft mentalt å stå i finaler når det drar seg til. For eksempel hvis det er en 4 stykk, da, du vet at det neste mann som ryker ut, den havner ikke på ballen. Så er det er veldig tøft mentalt å kunne blokkere alt annet ute da, og kunne gjennomføre et perfekt skudd. Da. I 2015 så tok jeg bronse og gull på lag på 50 meter EM. Det var jo selvfølgelig veldig stort for meg, og det er de eneste medaljene jeg har i EM og VM. Da ble jeg nummer 2 i kvalifiseringa, og de andre fulgte opp utenfor finalefeltet. Så sammen så tok vi da et ganske klart gull. Og så kjempet jeg om VM-billetter til Sør-Korea i august-september. Selvfølgelig er det en gullrot for meg i treningsarbeidet. Og vi er jo ferdige med de første uttaksstevnene, som har gått ganske bra.
Men jeg ser jo at jeg helt avhengig av å kunne klare å prestere opp mot det aller, aller beste på de resterende uttaksstevnene for å kunne klare å kvalifisere meg til VM. Men jeg ser at det mulig. OL i 2020 kommer nok kanskje litt tidlig, men i 2024 så skal jeg prøve å være med og kjempe om plassene. Internasjonalt så er skyting en idrett som er arrangert veldig høyt i OL. Når vi hadde VM i Spania to år tidligere, så var det 94 deltakernasjoner og 2000 utøvere. Innen rifleskyting arrangeres to NM i året, et innendørs og et utendørs, og med ca. 1000 starter på begge de to. Så jeg vil si det er en stor prestasjon å vinne et NM. Og vi har noen av verdens beste skyttere. Skyting er den sommeridretten som Norge har tatt flest OL-medaljer i, blant sommeridrettene, med 32 medaljer da, til sammen. De beste på landslaget er forbilder for meg. De skyter ekstremt godt, har oppnådd veldig mye, vært i flere OL, funnet VM og sånne ting, så jeg ser opp til de beste på landslaget. Altså. Den største skytteren i Norge gjennom tiden heter Harald Stenvåg. Han er fortsatt med og skyter, og han har jo medaljer fra OL. Han har VM-gull, EM-gull, over 100 NM-gull, og han er jo selvfølgelig den store norske skytteren gjennom tidene. Selvfølgelig ser jeg opp til han. Jeg vet at jeg kommer til å bli en bedre skytter hvis jeg fortsetter i samme sporet som jeg gjør nå. Som fulltidsstudent og en skytter som vil opp og fram, så er det en ganske hektisk hverdag med trening og skole. Mamma og pappa er jo selvfølgelig de viktigste personene for at jeg er kommet så langt som jeg har gjort. For uten de så hadde jeg... Ja, uten fatteren så hadde jeg ikke startet å skyte.